Hei sann, velkommen til Nødvendig Fiskeutstyr. I dag skal jeg begynne nok en flashflue, en som jeg kaller for en variant av en flue jeg har sett en gang som heter Ice Maiden. Litt spesiell, med grønt inni og blått på utsida, hackle-messig. Men en flue som er tiltenkt av å fiske i kald elv, typ elv som for eksempel du kan tenke deg Beieren, Vefsna, de litt store elvene, som kan også være veldig kalde. Jeg ser jeg må varme den litt ekstra, og det er fordi at jeg har limt den, så har jeg lagt den frem på bordet, og så har den forskyvet seg litt, og da bare varmer den opp en gang til. Så ser jeg nå at den herder. Så her har jeg egentlig tatt en 1,8 mm grønn innertubbe, lagt den varme opp en liten flens, lagt litt lim, og så skyver på flaskehals. Tuben fra Hyme, en tungstein flaskehalstube. Festet med hvit bindetråd foran tuben. Så klipper jeg den med da en god saks. Det er veldig, veldig viktig. Gjerne ha en saks som kan ligge inn i handa di. Jeg elsker den saksa her. Den klipper ekstremt bra. Skarp, holder seg lenge. Den forrige jeg hadde holdt jo, jeg bruker den enda faktisk. Selv om man begynner å bli sliten, så har jeg sikkert bundet 2000 fluer med den. Så da har jeg fått med nyen. Copterflies. Ekstremt bra. Det er 3¾ heter den her, rett. Så, på det mønstret her, så skal jeg da ha en indre glød eller dubbing før jeg liksom fester ting. Og da tar man til det passe mengde. Passe mengde, det er det du mener passer selv. Kjører på. Det blir som en kule frem på kroppen. Det drar litt i det, så det blir litt så stramt da. Drar fibrene bakover. Setter noen turn. Brøsjer opp det. Med, og her er det bare en pinne jeg har spikket til. Flat. Og så lim på borrelås. Fungerer for meg. Kan selvfølgelig kjøpe en sånn. Og det har jeg jo tenkt mange ganger, men det er liksom gøy å ha den man lagde selv en gang, for mange, mange år siden. Klipper jeg litt av den hvit isbjørn. Tar litt underhøl. Ikke alt, men en del. Og dette begynner å svinge på siste verset, den hvite isbjørnen jeg har. Så den skal være omtrent 2,5-3 ganger lengden. Begynner den reversert. Helt inntil kula for å få litt løft. Lager et lite fundament da. Fundament, det betyr at det du ser her sånn da, det kan jeg brette tilbake på og feste det. Sånn at den ikke sklir. Om alle fibrene. Sånn. Og når man har et glatt materiale og glatt bindetråd, for jeg bruker en Semperfly 18-0 hvit, men jeg bruker ofte før jeg liksom velger eventuelt en annen farve på hodet. Hvis man bare skal ha et konehead, så trenger man jo ikke å tenke på det. Men nå har jeg i hvert fall bindt inn da dubbing og isbjørn. Og da skal man på da med flash som heter Ice Silver, og det er noe som heter Hyme Flash her. Det er ekstremt bra, det er egentlig det jeg bruker på alle flashflunene mine. Har liksom rette konsistensen. Første vingen er sånn cirka. Det kan du ta og prøve litt frem på, men sånn ca. 6-7 cm. Klipper den helt rett da. Og så gjør den litt bredere. Og så drar jeg ut fibrene inni. Det er for å få tapering i vingen, rett og slett. Det er sånn noenlunde fornøyd. Se litt an på den. Gjør ingenting om noen er litt lengre, eller det er bare å legge den midt oppå. Dra ut tråden. Om her litt. Tar vi en gang til. Der fikk jeg den opp på fundamentet. Hvis du nå trenger å justere litt, så kan du dra litt forsiktig i det. Tror jeg. Kanskje litt mange tørn. Ta opp litt. Dra litt i det. Litt. Ikke mye, men mikro. Bretter den tilbake. Legger den breit. Funksjonen til den delen her av flua, det er jo det at det skal på en måte bli en litt sånn kraftig
undervinge, som gjør at det blir litt sånn, litt kraftig. Når man har gjort det, så skal man begynne tackle, og da, det her er jo en litt sånn spesiell blanding, det her flua her, for den har jo begynner med et grønn tackle. Grønt og blått er ofte noe som ikke blir brukt så mye sammen, i hvert fall i min verden. Men dette er et ganske interessant mønster. Det kunne selvfølgelig hatt helt andre farver på kroppen også, eller på vingen også. Men for eksempel hatt en helt svart vinge. Ja, det fisket innmari bra. Men nå er det flashflue vi skal lage. Flue som syns, og spesielt i kaldt vann. Det grønne hackle, da fester jeg det, lager en krabbeklo, skraper den på siden. Så gjør jeg jamne tørn, så skal vi ned da på innertuben. Og da ser vi jeg har beholdt litt av puset. Det er for å dekke over da. Så ikke man ser det man har gjort. Sånn, fester jeg. Klipper jeg oversluttende. Om det da syns litt igjennom, så gjør egentlig ikke det noen ting. Det viktigste er at det ikke synes gjennom under, men at det synes her for eksempel, det gjør ingenting, for her skal vi ha en vinge. Og vinge nummer to, den er noen centimeter lengre enn forrige. Kanskje ikke så mye materiale, men fortsatt litt materialer altså. Men hvis den forrige var sånn cirka der da, så skal den her være en 3 centimeter lenger, sånn cirka 10-11 centimeter. Så gjør jeg det samme igjen, legger den litt breit, drar ut fibrene i midten, og den kan du godt dra litt ut nå, så den blir litt sånn tynn og pistrette, du får bare en enda tynnere tapert vinge. Du må dra litt sånn tilbake gjennom hele, så du får samme taperinger på andre siden. Så legger jeg den da som går mikro lengre enn den forrige. Snapper ned. Lager et nytt fundament. Det er litt mindre den gangen her. Du ser det er ikke så stort. Retter tilbake, bruker neglen for å få den litt brei, få med meg fibrene som holder seg sammen, fester ned. Sånn, og da har man bundet to vinger. Egentlig skulle man fiske med flua sånn. Hvis man hadde bare avsluttet nå og fisket med, så hadde jeg helt sikkert fått fisk. Men på en måte, det er jo ikke mønstre. Så det neste jeg gjør nå, det er at jeg skal ha på jungelkokk. Og da har jeg vel lengre periode nå bundet masse fluer med Futurefly sin. Artificial jungle cock, altså fake. Det er den beste jeg har prøvd til nå. Jeg har prøvd det ved tidligere anledninger, gammelta, når det var de jævla pappskivene som kom. Det var som et helikopter da. Men disse har jeg litt tro på, men jeg, for å være helt sikker, så legger jeg dem før jeg legger på det siste hacklet. For at hacklet skal hjelpe å holde det litt på plass. Så det jeg gjør er at jeg tar. Så her har du en fremside, her har du en bakside. Da er neglen min og skraper den på baksida. Du får en liten kurve inn. Den følger på en måte vingen. Så, der. Likt som den andre. Sånn. Fester godt. Og så, da liker jeg å ta bittelitt superlim på de. Det må du egentlig ikke strengt tatt, men for jeg binder såpass mange tørn, og den tråden her er så innmari tynn, så den drar liksom så inn i materialene. Men, jeg gjør det likevel. Sånn, og da kommer den aldri ut til å gå. Det jeg liker da på den her sånn, er at jeg liker å legge noen få strå med litt lysere blå. Det finnes jo liksom litt sånn vanskelig å finne fargekombinasjoner når du bestiller dette her, men jeg mener at den heter Aqua Blue. Så den er litt lysere blå. Den er deep blue. Den er litt mørkere. Fester jeg den der. Og så bretter jeg den. Legger den litt på siden min, og litt på andre siden når jeg bretter den tilbake. Hvis jeg får med alle fibrene som jeg gjorde der. Der. Så blir den fin. Litt sånn. Litt mer over. Der. Da ble det bra. Jeg vil ha litt blått inn. Så kommer da fronttacklet. Det er også blå. Så skal jeg feste det blå hacklet. Det blå hacklet, det er... du kan jo bruke egentlig det du vil av blåfarver. Jeg liker den litt mørkere, men ikke sånn kjempemørk. På akkurat den flua her. Så skraper jeg på den ene siden. For å få
fibrene dratt litt den veien. Så jeg kan legge da hvert tørn foran den forrige tørne. Samtidig som jeg gjør dette, så passer jeg på fibrene og drar de bakover. Så jeg jobber med venstre hånda mi også. Inn på innertubben. Tar noen tørn. Så jeg helt sikker på at jeg får dekt. Fester bindetråden. Fester ikke bindetråden, men fester hackle. Med bindetråden. Klipper av. Så ser du det at det ble litt rannet sånn, men det ikke så farlig. Det begynner man ned. Når man har kommet hit nå, så skal jeg avslutte flua. Og da bruker jeg Black Pearl. Dette er jo en flue som heter Ice Maiden, og jeg synes den blir litt kul da, hvis det er noen sånne svarte med litt sånn pølfarve. Den er litt sånn opp mot sånn isbredfarve. Litt sånn grønnaktig, det gjør ikke noe det altså. Dra ut fibrene. Dette er full lengde på hanken. Det er det lengste håret. Legger den sånn at den akkurat når bak. Vester den fremme. Bretter den og setter bak igjen nå etter at jeg har laget et litt fundament som jeg skal lage hodet på. Ser at det ligger midt oppå. Der, perfekt. Og da så du at det lille jeg bommet på i sted, det får jeg dekt nå med trådene. Så. Limer jeg det, hodet, med litt superlim, og så skal jeg bytte tråd, da skal jeg ha en annen farve på hodet. Og det jeg har valgt å ta da, det er et fluoreserende grønt hode. Klipper jeg den, det gikk bra, så skal jeg inn med en grønn tråd. Den piper litt, den der gammel, den der trådene, men det er for at jeg har, på de trådene jeg ikke bruker, så har jeg litt sånn forskjellige farver, som bare ligger og slenger. Jeg slipper å bytte tråd på den trådene jeg sitter og jobber med, for det er kjedelig også. Men har du bare en tråd, så må du gjøre det. Eller kan du binde det, for du har mer grønn, men jeg liker å binde med hvit. Litt sublim. Former et fint hode. Som da med sublimet blir også et veldig sterkt hode. Her må man faktisk rulle litt. For å få alt til å bli helt grønt. Sånt nå. Og så tar jeg bare en halv stikk. Før jeg tar den helt inntil nå. Hvis du vil da, så kan det være lurt noen ganger, og så bare gi en sånn. Ta vekk all limet, bare gi en liten dutt akkurat der på siden, og en på den siden, før dråpen kommer ned, for det kommer en dråpe der. Og så, når de har trekt inn litt, det er jo ikke vet mange sekunder, da klippte jeg rett og slett for meg, men da har jeg en veldig bra sak, så da kan jeg klippe helt inntil. Sånn. Og da er på en måte flua ferdig. Men det jeg gjør da, det er at når jeg kommer hit nå, Så klipper jeg den, ja. Og jeg kan jo gjøre det. Klipper den egentlig ikke av, jeg skjærer den av. Det gjør jeg her nede på en sånn gummimåte. Så varmer jeg den da, med en lighter. Bare dytter den etter. Og så, da liker jeg å ta på et strøk med UV-lim på hodet. Bruker jeg bare en nål, og så tar jeg litt UV-lim, og så jobber jeg meg rundt. Varmer det med en sånn her. Og så fort det er ferdig, bør ikke vente, så bruker jeg klarlakk. Og så lar jeg dem herde en halvtime sti eller 20 minutter. Og da, det her er den beste lakken du får. Og der har du Ice Maiden. Flue for klart, høyt, kaldt vann. Liten klipp, sånn, da er den ferdig. Takk for at du så på.